Thank you.
Singh, Pratik Rafal from Poonan Akka, Gazin Devi from Georgia Shiro. Next fight on the match number 8 is nominated Lyubalo Anatoly from Russia, Team Gavashov. And Bishop Amarin, number 46, from Georgia, Hero. Thank you.
Sean Emery from Georgia. Thank you.
number 22. Akka number 50, Sierenovsky Rafal from Poland. Number 47, Slobin Vasily from Russia, Team Kovachov. Number 24, fight number 24.
Sebastian Daniel from England isn't there. The winner of the final 26 is the Miracle Marshall. The next fight is number 28, Akka. Number 12, Master Maurice from Holland. And number 27, Shields, Dunster, Iona from Romania. Димку снимал полностью. Я видел начало боя, там же было. Thank you.
Объективности, понимаешь, оно здесь ни к чему просто. Thank you.
Concert som nummer 3, Stansted van Vöringen. Nummer 1, Sidorchenko, satser litt på kontringer, men han får en del, må ta en del harde treffer. Alexander Ipatov. Ja, nok etter teknikkene
og stor vanskelighed skal også passere på slutten af en kamp. Han har fine kombinationer med sparketeknikker og snak. Altså ikke lov at have kontakt mod hovedet med håndteknikker. Derimod er det fuldt lovligt med sparketeknikker. Så her må Sidorchenko tage den ene træffer efter den anden. Prøver at forsvare sig så godt som muligt, men det er snakket om kampen. Og der er tiden ute. Also, fight number 45. Akka, rødt belte, altså Vasily Timofey. The Russian team, Ramil Gabasov. Og hvitt belte, Shiro, Marcel Murakev. The Russian team, Alexander Ipatov. Her går utøverne friskt ut. God bevegelse. Det er treffere som sitter. Kjører kombinasjoner. Friske takter fra begge to her. At utøverne er meget godt trent og tåler disse treffene her. Men det er utholdenheten og kondisjonen og styrken som antageligvis vil avgjøre til slutt hvis man ikke får en knockdown-teknikk. Her var et lite forsøk på en kirurgi. Ser ut som det er Murakev som presser litt. Han som vidt belte. Timofey med rødt belte ser ut til å komme litt på defensiven. Får ikke full effekt i teknikkene sine. Utøverne har god kondisjon, de tar seg fort inn igjen. Det skal ikke mange sekunders pause før de er klar til ny match. Fullt lovlig. Jeg kan fortelle at disse sparkene
topper utøverne for krefter. Treffer logisk at de returer på utsiden. Og man blir delvis lammet. Sitter sparken i magen i ganske godt.
prøve å se hvor bakspartkameraen er litt for tett oppi. Vi ser det at Platik fra Polen biter tennene sammen og forsvarer seg her. Den russeren er sterk. Der er tiden her. Og her vises det klart at dommerne er der. Vi har fått en av dem. Og vi ser at den viste ut av dem. Mitt belte. Husk nå, han har altså tredje plass fra verdensmesterskapet i Tokyo nå 99. Så han lar seg sikkert ikke plukke nett og lese denne karen her. Det bekymrer ikke han at han møter store karen, ser vi. Dette kan bli en spennende match. Innsatsen fra Georgia. Ja, en solid treffer fra Pushkin nå her. Vi er klar igjen. Ja, Pushkin nå har solide treffere på motstanderne sine. Han blir presset ut av matten her med Vincenzo. Litt tærlig. Men reglementet til for å følges. Kan vi skjønne hvorfor han er tredjeplass fra VM i 99? Gang på gang. Han har mye mer sterkt i teknikken her, og mye mer bevegelig. Tapper Vincenzo på krefter. Nå er det nye 2 minutter. Her kan det bli en avgjørelse på de neste minuttene. Blir tyngre i bevegelsene her, Vincenzo. Så fighter med så stor motstander, men Pushkin nå virker pigg og lett fremdeles. Får inn i den effektive teknikken etter den andre. Ja, dette sitter hardt. Kan se ut som Pushkin nå satser på en knockdown-teknikk her. Bør å nokke motstander. Vi satser bruker knærene litt grann her, og vi kan jo se at... Begynner å bli trøtt begge to her nå. Thank you.
litt rundt til begge to, men det fremdeles tunge slag som har effekt. Semifinalen. De fremdeles i mellomvektklassen. Tøffe jenter dette her. Leverer raske og sterke teknikker. Start av forrykene her, vi får se om kondisjonen holder. Russerne stiller jo en stor kontingent her. Det er vel første gang de er med i European Cup her i Norge. Jentene har en litt annen teknikk enn herrene. De har solide brystbeskyttere som ikke er særlig behagelige å treffe med håndteknikkene. Det går veldig mye på slag ned i pao. Man ser ut som et lite overtak og et litt større press fra den russiske jenten. Olga Mikhailova med rødt belte. Man ser visse trøtthetstegn på Mikhailova med rødt belte. Hun prøver på avanserte teknikker. Prøver å avgjøre dette. Der er vi i gang med finale. Vi har altså en bronsefinale dette her. Og det er fra samme team, altså Russia team Alexander Ipatov. Rødt belte Sidorchenko. Hvitt belte Burakev. Det er altså menn under 70 kilo dette her. Og her leverer de sterke teknikker, begge to. Ser det at de ligger vekk på håndteknikker mot brystregionen. Følger på gjerne med lave spark mot låret.
Han på teknikken som gjør susen her. De sitter tungt i brystkassen. Utrolig utholdende utøvere dette her. Tåler mye og har hurtige, sterke teknikker. Han ser ut som at Sidorchenko har et lite press her. Lite overtak, muligens. Men Burakev. Ingen venn som helst. En sterk fighter. Gode kontringer. Han prøver seg på et bakspark der, Burakev. En Oshiro-Giri. Treffer ikke 100%. Ser at det begynner å renne litt på kreftene til utøverne nå. Prøver seg på en del lave spark på innsiden også, får motstander ut av balansen. Fremdeles er det Sidorchenko som presser. Men Burakev, han leverer sterke teknikker. Han går på kreftene på begge to. Man ser at Sidorchenko med rødt belte er ikke fullt så kvinnskak med hele der. Imponerende utholdenhet. Skal gå på nye 2 minutter. Og utholdenhet er jo stikkord når det gjelder disse konkurransene. Utholdenhet og styrke. Men også viktig å ha en god teknikk. Vi er klar igjen. Sidorchenko med rødt belte er den som fører han, men det spørs om teknikken er så effektiv nå i sluttfasen. Det kan se ut til at kontringene til Burakev er vel så gode. Ja, en litt høyt. Lige til snart, kampen fortsetter. Han ville helst hvile seg litt der, Burakev. Prøver seg med en del kombinasjoner på lave spark, både på innsiden og utsiden. Kan se ut som det er bra effekt i de. Og nå er det Sidorchenko som er stillestående her. Klarer ikke helt å følge opp den gode første runden han hadde. Han rekterer på kreftene til begge to, det er ingen tvil om. Men nå er det Burakev som er den som fører. Med hvitt belte. Begge to kjenner hverandre godt, de er fra samme team i Russland. Team Alexander Ipatov. Og der er teamen ute. Går det rett i tå til tå med en gang. Her er deres sterke teknikker. Dmitrij Stase, han er sterk. Hei, krasavet! Klart å blokkere et løyspark der. Kommer tilbake med sterke kroppslag. Stase får tilsnakk. Prøver seg med bakspark der, men det er ingen effekt. Ja, da har vi jobbet med et høyspark, og der kommer han en info. En veldig sterk utøver med rødt belte. Start seg. Timofey, han svarer så godt han kan.
наверное, надо заклеивать. Agora para o Eduardo Neto, Stetka. Серьезно, давали? Добей, добей его! Добей! Och då är det tydligtvis advarslet som Stasen har fått och säger gå. And second place from Russia team Alexander Ipatov. Dmitry Stasev. And the winner and the champion of the European Cup 2000 from Russia, team Ramil Gavasov, Vasily Timofey. Thank you.
fra svensk slag og en retteslag imot brystkassen. Følger opp med en del spark mot hodet og lårene. Husene begynner å røyne litt på kraften her. Det blir ikke fullt så rene treff lenger. Men det er ingenting å si på innsatsen. Der er Sanne Klar igjen. Ja, første rene treff her fra Stambo. Bøver seg på et hodespark der. Vi heier bøkene her, folkens.
Disse to utøverne som tåler så mye, spesielt
Черняковский som har tagit emot en god del träffar. Det var därför han inte klarade att levera så många tekniker. Han väl delvis lammet i overarmen nu. Han må ta emot ganske mye her fra Piskunov. Russia team, Alexander Ipatov, Olga Nikitilova.